Det er et slags vær, ja. Det er så utrolig mange stilige ting der inne. Store skåp med bøker i. Eldgamle bildebøker. Og så er det et gammelt skatoll med skuffer og klaffer, og en stor klokke med figurer som kan komme fram, men ja, den går ikke lenger. Det er en veldig stor bok der inne som heter Harrison's History of London. Den er over 200 år gammel. Det er så utrolig mange stilige bilder i den. Men Villanda, hun er den fineste, for hun er en ekte villfugl.